Aller først, på første benk, så det pepperkaka, sånn som vi lovte. Så da det bare å forsyne seg for dem som liker det. Det vi skal gjøre i dag å gå gjennom 18. desember. Det var da det var eksamen i fjor, og det faktisk i år også. Så det altså 2013-versjonen vi skal gå gjennom i dag, bare så det sagt. Så vi skal gå gjennom den litt rann, relativt stor detalj. Men si litt kommentarer underveis, hva jeg forventer og hva jeg ikke forventer, hvor mye dere bør skrive, eller hvor lite dere bør skrive. Slik at dere får en feeling med hva som forventes. Og veldig enkelt sagt, det som står i løsningsforslaget, det er omtrent det jeg forventer og ønsker at dere skriver også på eksamen. Så løsningsforslaget er en A-oppgave. Det kan dere ta utgangspunkt i. Så la oss starte da med eksamen, som ser sånn ut på første sida. Og hvis vi ser her, så er det da 4 timer, sånn som det er også i år. Og jeg kommer sannsynligvis til å gå et par runder. Et par runder er sikkert i 10-tida, og det andre i 12-tida. Så hvis det skulle være noen spørsmål, så kan jeg svare da, men som dere sikkert skjønner, det er ikke så mye jeg kan si, og det er ikke så mye jeg kan svare på. Der har vi kalkis pluss formelsamling, og det er 11 sider pluss 1 vedlegg. Og det blir også 1 vedlegg i år, slik at der skal vi skrive på studentnummeret vårt og legge ved i eksamensbesvarelsen, men alt det står, så det skal vi gå gjennom nå. Noen generelle råd, skriv retting, ikke bruk mye tid på kladding, men det bestemmer dere selv da. Men det er sånn at dere kan prøve å føre inn med en gang, og hvis det ikke går, så bare tar dere det som kladd, og så fører dere inn etterpå. Dere får selvfølgelig ubegrenset med ark på eksamen, men det bestemmer dere litt selv da. Men hvis dere kladder alt, så tar det litt lengre tid da, så må dere justere. Og kladder skal ikke leveres inn da, dere leverer inn bare det som dere mener er riktig. Og her var det totalt 5 oppgaver. I år tror jeg det var 4. Så det betyr at i år så er det i gjennomsnitt 1 time per oppgave. Men det er litt forskjellig størrelse på da, så om du bruker mer enn 1 time på den andre og mindre enn 1 time på den ene, så blir det nok sikkert sånn. Men i gjennomsnitt 1 time per oppgave. Greit, da går vi på oppgave 1. Oppgave 1 som dreier seg om generalbudsjettligninger. I makroøkonomi lærer man at, bare en liten ting før vi starter, opp med hånden, alle som har gjort denne oppgaven her før i dag, eller før dere kom hit i dag. Ok, det er ganske mange. Bra. Så da skal jeg gå gjennom litt i prinsipp, og se hvordan jeg tenker i forhold til sensurering, og hvordan vi skal angrepe der, hva som er viktig, de essensielle stegene. I makroøkonomi lærer man at det viktige sammenhengen, viktig sammenheng for realøkonomien er at det er tilgang på varer og tjenester. Og da har vi generalbudsjettligningen, og den har jeg lyst til å skrive opp i oppgave 1. Sånn som det her. Skal vi se. Oppgave 1. Så skriver vi opp generalbudsjettligningen. R er lik C pluss I pluss G pluss X. Og så står det i oppgaven hva de forskjellige størrelsene er. Og det er for så vidt ikke så veldig viktig for oss. Men vi må bare vite det at vi må bare greie å bruke algebraen rundt dette der. Så økonomien bak dette her er ikke veldig viktig, så en logistiker kan like så godt løse en oppgave her som en økonom. Og da ser vi på en spesiell modell, nemlig at konsumfunksjonen C, den er gitt ved dette uttrykket. Og C0, da ser vi at med indeks 0 nedenfor, er ofte en konstant. Og det er det også her. Husk også notasjonen. Hvis du har en størrelse, så det er navn nede her, og så er det eksponent der oppe.
For eksempel, du har x I andre, det vet vi hva det Det jo selvfølgelig x ganger x, men x konsum. Konsum, det bare et navn. Som regel så følger vi den regel. Eksponent oppe og navn nede. Og da det en vise at oppgave. Vi skal vise at R gitt ved dette. Vi skal vise at R gitt ved dette der. Og R da revenue, altså bruttonasjonalprodukt, for et land. Og da har jeg lyst til å bare spørre dere, hvordan skal vi angripe denne oppgaven I prinsipp? Hvordan starter vi? Det startpunktet, det det som ofte vanskelig, og det starting vi skal lære oss I dag. Vi skal lære oss starting. Så hvordan starter vi å angripe den oppgaven der? Og det vi kan si generelt, det da at fra oppgaven oppover, all informasjon der, ofte relevant. Så det som står her, egentlig løsningen av hele oppgaven. Og der ligger startpunktet. Hvordan starter vi? Yes, helt riktig. Og det også, sett inn C og X. For hvis vi ser her, så ser vi det at her har vi et uttrykk for C, det der, og det gitt ved denne. Her har vi et uttrykk for X, som eksporten til landet, og det gitt ved dette. Slik at det eneste vi trenger å gjøre, å sette inn det her, og da gjør vi det. Innsetting. Så oppgave 1 egentlig bare en innsettingsoppgave I veldig stor grad. Så da gjør vi det. R lik C. Ja, nå sette inn for C da. Sånn, nå bare sette jeg en parentes slik at det pluss I. Plus G, for den har vi ikke uttrykk for, plus X, og så bare gjør det sånn. Så det eneste jeg trenger å gjøre nå, det å sette inn for C, og sette inn for X. Det hele businessen. Og det står jo på tavla der, og det jo C0 plus C parentes R minus T, Og dette lille C da, så nå det viktig å skrive skikkelig, slik at vi ikke blander notasjonen, for da blir det veldig mye rotete. Dette ser vi en lille C. Så satt vi inn for X, som lik. X0 minus B gange R. Og allerede nå så ser vi at vi liksom på god vei, for det at Vi har en C0 her og en X0 her på høyre sida. Og de har jo kommet inn I bildet allerede her. Der har vi X0-en vår. Som vi skal komme frem til sjuende og sist. Og der har vi C0-en vår. Som vi skal komme frem til sjuende og sist. Så allerede steg 1 så skjønner vi at vi faktisk ganske nære. Nei, det var ikke viktig. Jeg bare gjorde det fordi at jeg får slippe et mellomsteg, fordi at da, før jeg skrev noe inn her, så skjønte vi at da skulle se en inn her. Men du trenger ikke de store parentesene, det helt rett. Men det som grunnen til at jeg tok dem med, at da var det tydeligere at det den C-en, jeg satt inn her, og da var det tydeligere at det var den X-en, jeg satt inn her. Og nå dette her veldig kjent stoff fra kapittel 1. Dette kapittel 1 stoff. Hva gjør vi nå? I prinsipp. Neste steg. Løser opp parentesene. Ja, det synes jeg var et godt forslag. Løser opp parentesene. For det vi vil, hvis vi ser hva svaret blir, for jeg viser at oppgave, det lov å se hva svaret blir. Da ser vi at her det, skal vi ha R alene. Det betyr at det bare R på venstre sida, og så alt mulig annet rart på høyre. Men det betyr at den R-en der vil vi ha over. Og den R-en der vil vi også ha over.
Men da kan det være lurt sånn som å si helt på bakerste benk her, vi kan løse opp parentesene. For vi ser hovedpoenget er å få R mutters alene, og da tar vi alle R'ene på den siden. Så da gjør vi det. Alik. C0 er jo C0, og så blir den her. Her blir det pluss C, lille C ganger store R, og så blir den pluss C ganger minus T, blir jo minus lille C ganger T. Når vi bruker pilmetoden sånn. Og så skriver vi jo bare dette her, her må vi bare dra på, kan ikke gjøre noe med, det er I pluss G. Og hvis vi ser på svaret, så ser vi at de skal bli med hele tiden. Ser du det? De skal vi ikke gjøre noe med. Så de blir vi bare drastnes med. Ok, og så satt jeg bare en strek der og en strek der. For nå gjør vi hva for noe? Ja, da bra. Riktig. Og så må jeg ha med denne. Selvfølgelig bra. X0 minus B ganger R. Bra. Sånn. Takk skal du ha. Og nå gjør vi hva? Ja, helt rett. Flytte alle R'ene over, sånn som vi sa. For ta jo venstre side og ta høyre side. Og den der på riktig side. Men den tar vi over. Og den tar vi over. Og når jeg sier den, da mener jeg hele det uttrykket som inngår I R. Og da mener jeg hele det uttrykket som inngår I R skal på andre siden. Ok, da har jeg R, og så flytter jeg den over, og da får jeg minus C ganger R, og så flytter jeg over den, og så får jeg pluss B ganger R, og så får jeg C0, da har vi den, og så minus den R, minus lille CT, minus lille CT, og så sa to karene her som vi dessverre må drasse på, pluss I, nei, jo, pluss G, og så den til slutt. Det noen som ser at nå vi egentlig 90% ferdig med oppgaven, og vi egentlig I morgen nå? Ser vi det allerede nå? Hvordan ser dere at vi egentlig ferdig med oppgaven nå, eller ser at nå vi egentlig I mål? Det bare ett steg gjennom, sant? Ser vi det med styremetoden? Yes, du bare faktoriserer den der, og så deler vi oss evig der. For la oss se på høyre siden. Det som står her, inni denne, dette uttrykket der, det det samme som står her? Det et ja-nei-spørsmål. Dette og dette det samme? Ja. Slik at jeg bare kaller den her for høyre siden, for å slippe å skrive hele dyret der. Og så faktoriserer jeg, sånn som blir sagt her, og går den utenfor, og der, og der, for å si at alle inneholder den der. Alle inneholder den der, og da faktoriserer vi. Sånn, og da har vi R, som kjempeparentes, og her står det egentlig en ene, sant? Minus lille C, pluss B. Eller høyre siden. Og nå bare deler vi på den parentesen her. Vi deler på 1 minus C pluss B, og så deler vi på 1 minus C pluss B her. Og allerede nå ser vi at dette riktig, for det at den M-en her som vi bare skal definere oss, som vi bare def, det jo akkurat dette greia av parentesen her.
Ferdig. Ja, jeg gjorde bare litt på kort på tavla nå. Nei, ikke skriv høyresiden. Altså, gjør det mellom regninga, greit. Men når du skriver ned svaret, så skriver du ned eksplisitt. Og det ser du hvis dere går på løsningsforslaget. Så ser dere det her, at jeg har ikke holdt på å juksa sånn som jeg gjør nå. Nå skriver jeg bare litt kort versjon på tavla. Så greit, sånn mellom regninga er greit. Da skjønner jeg. Men på slutsvaret vil jeg at dere skal skrive det faktiske. Ferdig med oppgave. La oss se litt nærmere på internettsmultiplikatoren. La oss se litt nærmere på internettsmultiplikatoren i oppgave B. Og der skriver vi opp mult at m er lik 1 delt på 1 minus c pluss b. Romertall 1. Og da, hva er oppgaven der? Skal vi se. Se uke. Hva skjer da med m? Hvordan skal vi tenke? C øker. Hva skjer med, altså den der øker. Hva skjer med m-en? Nå skal jeg kladde litt, som dere ikke trenger å ha med på eksamen. Men jeg skal bare vise dere hvordan vi kan tenke for å løse en oppgave der. Og nå kladder vi litt. Vi gjør litt her på siden. Vi ser at m-en her, hvis vi ser bare på c-avhengigheten, så er den her proporsjonal med, heter det her, 1 delt på minus c. Altså, vi skal kun se på c, og derfor glemmer vi 1 og b, for det er ikke så veldig farlig da, for det at vi skal kun se når c øker. Men det er veldig viktig å ha med det først, det der fortegnet. Så la oss ta bare et eksempel. La oss ta et eksempel. Hvis C er like 2, hva blir da M? Hvis vi bare ser på denne avhengigheten her. Hvis C er like 2, hva blir da M-en? En del på minus 2, som blir minus 0,5. Right? Kjøper dere den? Så hvis C nå øker til 10 da, for eksempel. La oss ta det, sant? Dette var 2. Hva er M-en da? Hvis C er lik 10. Ja, jeg tror det var rett. Det blir 1 del på minus 10, som blir minus 0,1. Så hvis vi starter der, C-en øker fra 2 til 10. Da går M-en fra minus 0,5, som er her, til minus 0,1, som er cirka her. Så her er M-en altså. Vi plotter det her som funksjon av M. Så M-en, den går fra minus 1,5 til minus 0,1. Det er M-en. Og det skjer når C-en øker fra 2 til 10, så vil M-en gå den veien. Vil M-en øke eller minke? Øke, ja. Fordi den går den veien. Men tallet er jo mindre, ser du. Men det er mindre negativt. Og det var litt av felle. Ferdig. Neste. Den her skaleres som
1 over B, ser dere det? Den her skalerer som 1 over B. 1 over pluss B, da. Skal vi gjøre det samme en gang til? Skal vi gjøre det samme en gang til? Hvis C er 2, hva blir da M1? Ja, det blir B da, selvfølgelig. Hvis B er 2, og B øker fra 2 til 10 da. B øker. Hvis B er 2, hva er da M1? En halv, ja. Altså 0,5. Hvis B er 10, hva er da M1? Hvis B er 10, hva blir da M1? 0,1, ja. En tiende del, altså 0,1. Og da, hvis vi tegner opp da et tallinje, sånn, så starter vi her med 0, og der med 0,5. Så starter vi, når B øker fra 2, så er 0,5, da er vi her. Og så går vi til 0,1. Da går vi den veien. Så når B øker, hva skjer med M her? Den minker. Skal vi se nå? Om I... Ja, riktig. Ferdig. C. I matematikken kan man ikke dele på null. Hva slags sammenheng mellom C og B kan derfor ikke ligne, kan vi derfor ikke ha I ligning 15. Så går vi tilbake I ligning 15. Det den der altså. Amen. Vi kan ikke dele på null. Hvilken sammenheng, ifølge den ligningen der 15, er vi da kan ikke ha mellom, A, mellom C og B? Summen kan ikke være 1, eller sagt man helt riktig, summen kan ikke være 1, eller vil sagt faktisk differansen kan ikke være 1, har jeg vel sagt bedre. Men vi har gjort det enda enklere. C. Skal jeg skrive svaret på en setning? Ferdig. Det var det hele. Denne kombinasjonen her kan ikke være lik null. Så kan du om du vil flytte C-en over og sånne ting, men det ikke så farlig. Altså at C-en kan ikke være B pluss 1. Det en annen måte å si samme ting på. Men det trenger du ikke gjøre. Dette ligninger som vi ikke kan ha. Det kan ikke være lik null. Og det her betyr, hvis du flytter som sagt den C-en over, så får vi at C lik 1 pluss B. Så C-en kan ikke være 1 mer enn B-en. Men det trenger vi ikke skrive. Dette ferdig med C. La oss se på følgende modell, og der C, I, X og T gitt. Og da står det, bruk ligning 16, 17, 18, 19 og 20 inn I generalbudsjettligningen, og vis at R gitt ved det der. Jeg tror ikke jeg har lyst til å gjøre det eksplisitt på tavla, for dette
Det da matematikerne sier som blir tullete og som egentlig ikke studenter generelt så glad I, det her bare algebra. Men det som mener vi, at det bare å sette den ene inn I den andre. Så hvis vi tenker oss litt om nå, og ser på dette her, der det som vi får oppgitt. Og det her skal vi sette inn I generalbudsjettligningen. Og da spør jeg spørsmålet, skal vi sette inn for store R noen plass, ja eller nei? Har vi et uttrykk for store R som vi skal sette inn, eller må vi bli dragende på store R? Skal vi sette inn noe for store R, ja eller nei? Nei. Og det ser vi allerede I svaret egentlig, fordi at store R. Og her skal vi sette inn noe for C. Ja, det jo greia der. I. Ja. Gunnar. Ja, det 200, så det jo fryktelig grei. Og X-en. Den null. Og så bare setter vi inn, og så flytter vi alle R-ene på ene sida, og vi ser at her har vi en R. Ser du det? Og den R-en der, den kommer jo inn I I-en her. Når vi setter inn for I, så kommer den R-en inn I bildet. Og så flytter vi den på andre siden sammen med den R-en der. Så tar vi neste. Her den R. 0,25 R der. Og den kommer inn på C-en. Den kommer inn her. Og så flytter vi bare alle R-ene over på andre siden. Og faktoriserer akkurat hans oppgave av. Jo, det beklager jeg, du helt rett. Det lille R vi skal ha på den siden, ja, du helt rett. Det lille R vi skal flytte over, ja, beklager. Det helt rett. Så vi flytter bare alle små R over, og den store på andre siden. Det helt rett. Det helt rett. Så det betyr at det helt riktig som du sier, og hvor vi har bare... Det bare der vi har en liten R. Så det den der som kommer inn ved I-en, Ser du, den kommer inn her, minus 800 R, kommer inn her, og så flytter vi den over, lille R, og så store R på andre siden. Ferdig. Du så jo på den store siden, så skal du sette 0,25 ganger R minus T. Ja. Og så står det også at T-en lik til 200 nede der. Ja. Ja, det kan du egentlig velge. Det som spørsmålet skal vi sette inn direkte 200 her, for T-en jo 200. Skal vi sette inn direkte 200 her, men jeg vil gjort ett steg der det står R minus T, og så I neste mellomregning så kan du sette inn for 200. Men om du setter direkte 200, så har jeg ikke sagt noe på det, altså. Ferdig. Så neste. E. I vår modell inngår også tilbud MT, altså M for money da, tilbud på penger, altså det kjøp og salg av penger faktisk, og etterspørsel av penger, altså E for etterspørsel og T for tilbud. Altså M for money da, tilbud, og M for money etterspørsel. Og her har jeg brøt litt min egen regel. Du ser da at det ikke helt, det bare en, det ikke en absolutt regel da. Jeg sa jo det helt innledningsvis, at som regel, så hvis du har x oppe I navnet her, og så eksponent der. Men fordi senere da, så kommer jeg bort I noen notasjonsproblem, så måtte jeg gjøre det oppe. Så den en her, det betyr ikke opphøyd I e. Og den t-en her, betyr ikke opphøyd I t. Her det faktisk et navn da. Så denne regelen her, den som regel sånn, men ikke absolutt. Pengemarkedet I like vekt, det vil si dette, så kan man vise at dette gjelder.
Og det det vi skal vise I oppgave E. Nei, det vi skal vise da. Hva inntekten når økonomien I likevekt? Så la oss bare lese en oppgave der nå, høyt, så vi hører det alle sammen. For den her viktig å forstå oppgaven. I vår modell inngår også tilbud på penger og etterspørsel av penger gitt ved dette. Dersom disse to her og pengemarkedet likevekt, så de lik. Det betyr etterspørsel og tilbud av penger passer akkurat, altså at de lik. Og hvis de får mye tilbud I forhold til etterspørsel, så det ubalanse eller ikke likevekt. Det for lite av det ene I forhold til det andre, så det ikke likevekt. Så det som hovedpoenget her med oppgave det at vi, når vi har likevekt, så skal vi finne R-en. Skal vi se, I oppgave E, hvor står det? Det ble litt stort dette her. Så må vi gjøre det sånn. Hva inntekten når økonomien I likevekt? Altså, I E, finn når likevekt. Og likevekt betyr at penger etterspørsel lik penger tilbud. Ser dere at det egentlig ga dere oppskriften på hvordan den oppgave her skal løses I oppgaveteksten? Ja, nå skal vi oppgave E, bare hva inntekten når økonomien likevekt, og så har vi... Og så... Ja. Du skal ikke vise ligning 24. Altså du skal ikke vise ligningen her nå. Bare ta den for gitt. Ja, det betyr at du skal bare ta den her ligningen som oppgitt. Du skal ikke vise den ligningen der. Nei, hva betyr LM-kurve? Hva dette? Ja, det bare et navn på en kurve der. For den kalles LM-kurve. Jeg litt usikker på hva det står for. Noen som vet det? Fra makroøkonomien. Jeg litt usikker på, økonomen kaller det for LM-kurve. Og det der, som vi gjorde før, kaller det for IS-kurve. Det bare for å skille de to kurvene. Bare for å gi dem et navn. Det her stammer, denne ligningen, stammer fra generalbudsjettligningen. Så da viste vi I forrige oppgave at det var renta som funksjon av bruttonasjonalproduktet her, Og det stammer fra generalbudsjettligningen. For det viste jo her. Når vi satt inn I generalbudsjettligningen, så fikk vi denne. Og den som stammer fra generalbudsjettligningen, den kaller vi IS. Jeg vet faktisk ikke hva det står for. Hvis vi ser på den hyperlinken som vi har I kompaniet, så står det der. For da kommer vi til Wikipedia. Men det ikke viktig for oss. Og så får vi en annen ligning til. Det at dersom vi setter Så dersom vi setter dem like her nå, dersom vi setter at pengene skal være like, så får vi den ligningen her, og den stammer fra denne ligningen. Så her har jeg egentlig skrevet litt feil. Når renta IS lik renta LM. Slik at den her ligningen her, den skal vi ikke vise. Den skal vi bare oppgitt. Det betyr at vi får den I fanget, og vi trenger ikke gjøre noe med den. Og da skal vi vise, hva inntekten når økonomien I likevekt? Og når de her I likevekt, da renta for LM-kurva lik renta for IS-kurva. Og det står faktisk her I fotnoten, hvis vi ser her, det må se på fotnoten. Det vil si, finn R ved å sette 21 og 24 lik hverandre,
løs med hensyn på store R. Så her ga jeg dere oppskriften i en fotnote. Så det betyr, det her er, tror jeg, 21, og det her er 24, tror jeg, var, hvis det ikke er omvalgt. Så da gjør vi det, sånn som det står. Det er ekstremt viktig å løse, se på fotnotene. Og da ser vi det her. RIS, rente IS, skal være rente LM. Jo, men hva er rente IS? Det er jo denne, som er like minus 0,0, og så 3 nuller av 6,25, gange R, pluss en halv. Og det skal være like R renta i LM-sammenheng, altså rentene må være lik da, det er like vekt. Og det er like 0,0,2,3,3,75, gange store R, minus 0,25. Så det har vi bare satt dem lik. Og vi skal finne R. Hva foreslår dere da at vi gjør? Flytter over, ja. Da flytter vi den over, slik at vi har alle R'ene der. Og så hva gjør vi med denne? Flytter på andre siden. Og de detaljene der har jeg ikke tenkt å gjøre. Og når vi gjør det, så får vi R lik 750. For dette her er ei, maks to linjer, så er vi der. Skal vi se? Ja, det var riktig. Så legger merke til en ting. Det eneste det vi skulle gjøre her var det som fotnoten sier, at renta for den ene kurva like renta for den andre, da er det like vekt. Og så setter vi dem like hverandre, og så er det standardregning. Så en liten ting. Denne kurva var den som vi fant ved å se på generalbudsjettligninga. Og det var det vi gjorde oppgave foran. Den her var bare oppgitt, som stammer fra at penger tilbud og penger etterspørsel er like, ved like vekt. Så på en måte, det er to måter å finne renta på. En måte å finne renta på er ved hjelp av generalbudsjettligninger. Og det andre er ved at det er etterspørsel og tilbud av pengene er like. Og når renta fra den ene er like renta fra den andre, når de er like, da er det like vekt. For da er det harmoni i verden, skal jeg til å si. Og det er harmoni i verden når renta er lik. Og da setter vi inn for den der, og løser med hensyn på store R. Det betyr at når det er økonomisk likevekt i det landet vi ser på her, så er bruttonasjonalproduktet 750 milliarder dollar, eller hva det skulle være. Så det her er bruttonasjonalprodukt når det er økonomisk likevekt. Da må vi skal finne renta da, i oppgave F. Hva er rentenivået da? Vi skal faktisk finne renta nå. For store R er jo bruttonasjonalprodukt, 750. Og vi skal faktisk finne renta vi nå. Den faktiske renta når det er økonomisk likevekt. Hvordan gjør vi det i prinsipp? Ja, vi setter inn store R inn i den ene eller den andre, men er det ett fett hvilken vi bruker? Ja, det er riktig. Og hvorfor er det ett fett om vi setter inn store R der i den IS-en, eller om vi setter inn i LM-en der nå? Hvorfor er det ett fett? Hvorfor er det ett fett om vi setter R-en inn der i IS-en, eller store R der i LM-en? Ja, for de er jo like hverandre. De er jo nettopp like hverandre i likevekt.
Så R'en jo nettopp den 7,15 her. Det det tallet da vi da de faktisk like hverandre, så det et fett. Så hvis vi velger den først. Den første. Så ser vi. Setter vi inn her. Minus 0,00065 ganger 750 pluss en halv. Og da får vi 0,03125. To strekk foran og to strekk bak. Se hvor kort den oppgaven der er. Så kort er den der. Neste. G. Hvilke type ligninger er 21 og 24? 21 og 24, la oss se på det. Det der er 24. Og hvilke type ligning er det her? Førstegradsligninger, det helt rett. Eller også linjærligning. Det to navn som akkurat det samme. Det helt riktig, for det bare R oppe i de store R oppe i de første. Så førstegradsligning eller linjær. Så dette her rett linje. Går den her opp eller ned når vi plotter den? En på vei oppover eller nedover når vi plotter den her ligning 24? Oppover, ja. Hvorfor går det oppover? For det pluss foran der. Det rett. Tallet, koeffisienten som står foran, pluss. Men den der da, går den der oppover eller nedover? Den der? Nedover. Så det ble et kryss da et sted. Og da står det i oppgave H. Oppgave H, ved LGA finner du to verditabeller og et koordinatsystem. Fyll ut verditabellen og plott. Skal vi se da, helt bakerst. Oi, sånn. Der ser du tabellen. Skal plotte inn det så der. Har ikke tenkt å gjøre. Fylle der, og så skal du, har du et koordinatsystem her nå. Og hvis vi ser på løsningsforslaget, så ser du at det ser sånn ut. Altså vi bare setter inn tallene, og så blir plottet sånn som dette. Den ene går oppover, og den andre går nedover. Og da krysser han hverandre før eller senere, og der ser vi kryssningspunktet. Ja, men se hva vi gjorde her. Vi satte jo den ene R-en i oppgave E, så satte vi den ene R-en lik den andre R-en, altså rentene er lik både til den IS-kurva som stammer fra generalbudsjettligninga, og den LM-kurva som stammer fra pengetilbud og etterspørsel er lik. Men ved likevekt så er begge rentene den samme, og det skjer ved bruttonasjonalprodukt til landet er 750 milliarder dollar eller whatever. Så her regnet vi på det, og her gjorde vi det grafisk. Så da skjønner vi at svaret det her må bli 750. Ja. Nei, det litt slingringsmålen, siden det tegning, så blir det litt slingringsmålen. Men jeg vil påstå det, at dere skjønner tegninga. For hvis dere har tatt her, tatt 770, nei, ja, 770, så hvis dere har fått rett den der, så skjønner dere at det skal bli 750. For vi har jo nettopp regnet på det. Og særlig da, når jeg i neste oppgave igjen spør, er den analytiske løsninga konsistent med den grafiske? Og hvis du da har 750 der og 770 der, så kan du si, ja, sånn noenlunde.
Man skjønner jo at det skal bli likt, for uansett om du løser det grafisk, eller om du løser analytisk, så skal det bli det samme. Slik at om dere, om det, så vi kan liksom, vi forstår at det skal bli 750 her. Greit. Så til det siste spørsmålet i en oppgave der, som var følgende. Siste oppgave der nå, det var ja, hva slags verdier stemmer løsningene, sånn som det står her, stemmer den grafiske og den algebraiske løsningen? Og da er egentlig svaret bare ja. Ja, er det noe å si ja, spør hun. Ja, la oss se hva som løsningsforslaget sier. Skal vi se? Der. Ja, det her skrev vi da, på I. Av figuren ser vi at grafene skjærer hverandre ved 750. Dette stemmer med F. Ja. Men jeg trenger ikke skrive. Og så er det en siste oppgave, så står det inntektsnivået går fra 4,68 når R er likt det der og renta er lik 4%, så går det fra 4,68 til 5,53. Hva er den prosentvise økningen? Og der har jeg lyst til bare at dere skal gi meg ett svar, nemlig hvilken side står den formelen på som vi må bruke her. Gi meg et sidetall i formelsamlingen. Skal jeg slå i formelsamling? 20 blir det sagt. 20, da slår jeg opp på side 20. Der er prosentvis endring. Sett vi inn i formelen, og sett inn tallet. Først formel, så tall, ferdig. Det var hele oppgaven. Da tar vi oss en pause. Og det pepperkaker på første rad for dem som vil ha det.